Og Bort tar han med seg han Muliika fra Uganda. Jeg og Solfrid fikk lov å være og besøke det arbeidet han står I. Han står I et veldig arbeid. Og det merket vi når vi var der nede. Og det han gjør, han viser ikke bare, han går ikke bare rundt og preker, men han viser Jesu kjærlighet I praksis. Han viser hvordan vi skal være mot hverandre. Han har kone og 3 children. 4 children, yeah, yes. Men han bryr seg om, he take care of many others. Han tar vare på masse andre. Enke, widows og gatebarn. Når jeg så ham, jeg så ham, han sto midt I mellom flere hundre barn og bare tok dem til seg. Brydde seg ikke om lus og loppe og skjettende klær. Han holdt dem til seg som han holdt sine egne unge. You take care of the children like your own children. Det sterkt. Og så gir han dem Guds ord. Og han underviser dem. Det fantastisk. Så vær med og be. To pray for his work for him in Uganda. Be for ham I Uganda. At Gud må ha signet ham og multiplisere, multiply. Vi skal ned og besøke ham. Ikke sant? Yeah. I mai. In May we come back to Uganda. Amen. And I'm very, we come not alone. Vi kommer ikke alene og så fritt. Jeg har ikke sagt. Jeg gleder meg til den dagen jeg får han Bjørn med. One day Bjørn skal komme med oss. Yes. Muliika en kjær bror. Muliika har en jobb å gjøre I Norge, men han har en jobb å gjøre I Uganda. Og jeg ville at dere skulle møte denne mannen som har gitt hjertet sitt og livet sitt til Gud. Dette det arbeidet som vi som team støtter. Vi som team støtter dette arbeidet med det lille vi har. Vi har en teamkonto, og vi støtter arbeidet hans. Og nå vil jeg at du også skal kjenne hjertet ditt, at du I hvert fall minst skal støtte ham I bønn. I'm not translating because it goes to your head. Please. Praise the Lord. Lovet være Herren. My name is Muliika Emanuel Fred. Mitt navn Muliika Emanuel Fred. Hva sier du da? Jeg har ikke skudd den her. Dårlig batteri, ja? Kanskje. Jeg brukte det. Just this one. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Yes. Hva det du? Ok. My name is Evangelist Muliika Emanuel Fred. Mitt navn Evangelist Muliika Emanuel Fred. I'm so happy to be in Norway. Jeg så glad for å være I Norge. And I'm so happy to be under the presence of the Holy Spirit. Og jeg så glad for å være under nærværet av den hellige ånd. Jesus is here. Jesus her. Amen. Jesus is here. Ja. Jesus her. Greetings from Uganda. Hilsninger fra Uganda. Greetings from my family. Hilser fra min familie. Greetings from the widows, street children and orphans. Jeg hilser fra enkene og gatebarna og de foreldreløse. And greetings from the team we are working with in Africa. Jeg hilser dere fra teamet som man arbeider med I Afrika. I'm so much happy. Jeg så veldig glad. Because all of you accepted Jesus Christ. Fordi at dere alle har tatt imot Jesus Kristus. And may God bless you for loving Jesus. Og må Gud velsigne dere fordi dere elsker Jesus. In Africa. I Afrika. I was born in a bush near a banana plantation. Så ble jeg født I en slags busj ved en bananplantasje. My mother and father had no money to take me to the hospital. To take my father had no money to take my mother to the hospital to give birth to me. Faren min hadde ikke noen penger til å betale sykehuset når mamma skulle føde meg. So the grandmother helped my mother to give birth to Muliika. You see today now.
Så bestemor var med och hjälpte till när han skulle bli född och så till den Muliika som han är idag. At the age of 16 years. När jag var 16 år. I died. Så dödade jag. And it took 8 hours when I'm not in life. Och jag var död I 8 timmar. Wow. And I met Jesus. Och jag mötte Jesus. He gave me an assignment to go all over the world to preach the truth. Han gav mig ett uppdrag till att resa hela världen runt för att förkynna sanningen. And he told me, go and help my widows, street children, orphans, and all those who are suffering. Han sa till mig, gå och hjälp mina änkor och de gatubarna och de fattiga och alla dessa föräldralösa som jag ger dig. Go and show them my love. Gå och visa min kärlighet. Mm. So I had to come back. Så jag måste komma tillbaka. My soul had to come back to the body. Min själ måste komma tillbaka till kroppen. My body by then was put in a casket. Kroppen min var då lagt I en kista. And the people around started seeing the body shaking. Och de folk runt mig de började se att kroppen min skalv. And they ran away. Och de löp because väck. They were fearing. Fordi de blev rädda. But because of the love of the mothers. På grund av kärligheten till mödrarna. My mother came near the casket. Så kom min mamma nära till kistan. And got my right hand. Och tog min högra hand. And made me to sit. Och fick mig till att sitta upp. I sat in my casket. Jag satt I min kista. Jesus was on my right hand. Jesus var vid min högra sida. And he told me, Muliika, start preaching now. Och han sa, Muliika, start och präck nu. Then I started preaching. Så begynte jag att tala och präcka. So many people gave their life to Jesus. Så många människor gav livet sitt till Jesus. Up to now I'm preaching. Up to now I'm preaching the gospel. Helt fram till nu så har jag förkynt evangeliet. In Africa. Many street children don't have parents to look after them. Har det många gatubarn som inte har föräldrar som kan ta vara på dem? They take time without getting some good food. Det går lång tid mellan varje gång de får spisa ett ordentligt måltid. You find them on the street suffering. Du finner dem på gatan och de lider. No medicine, no clean water. Ingen medicin, inte något rent vatten. No good house. Like the house you live in. Och inte något gott hus som huset som vi bor I. But God has given them life and they are still breathing. Men Gud har gett dem liv och de puster fortsatt. God has given me grace with the team I'm working with to help them. Gud har gett mig nåde med det teamet jag arbetar med till att hjälpa dem. I thank God for Solfrid and Pastor Hid. Jag tackar Gud för Solfrid och Pastor Ed. God touched their hearts and they came and they visited the work we are doing. Gud berörde hjärtna deras så slik att de kunde komma och se på det arbete som vi gör. Solfrid, God bless you with Pastor Ed. Am I supposed to translate that? Yes. Han säger, Solfrid, Gud välsigne dig och Pastor Ed. Because they showed the children the love of God. Fordi vi visste barna Guds kärlek. Even the widows. Också änkorna. These widows have HIV/AIDS, most of them. Dessa änkorna har HIV/AIDS, de flesta av dem. Before they accepted Jesus Christ. Före de tog emot Jesus. They used to sell their bodies for sex to get money to feed their children. Så prövade de att sälja kropparna sina för att få mat och få pengar till att ta vara på ungarna sina. So when we came to them, we preached to them and we gave them Bibles. Så när vi kom till dem så förkynte vi för dem och så gav vi dem bibler. Now they are worshiping God. Nå tillber de Gud. My dear sister, my dear brother, my dear papa and mama seated here. Min kära syster, min kära bror, min kära mamma och pappa som sitter här. If God touches your heart. Hvis Gud rör vid hjärtat ditt. To help your brothers or sisters suffering. Till att hjälpa dina bröder eller systrar som lider. Kindly stand with us. Var så snäll och stå samman med oss.
As Solfrid and Pastor Ed have been so supportive to this work. Slik som Solfrid og Pastor Ed har vært så støttende til dette arbeidet. And may God bless them. Og må Gud velsigne dem. We need food. Vi trenger mat. We need clothes. Vi trenger klær. We need blankets. Vi trenger tepper. We need land to put some homes for these street children. You need what? Land to put a shelter. Oh, land. Yeah. De trenger land, altså eiendom egentlig, til å bygge noe som disse barna kan få lov å bo i. Yeah. Mm-hmm. We need to see that these children go to school and their minds are changed. Mm-hmm. Vi trenger å se at de får gå på skole og at sinnet deres forandres. But when we come together to work for God, I believe so many children are going to be helped and widows. Jeg tror at når vi kommer sammen og hjelper disse barna, så vil det være så mange som kan hjelpe både barna og enkene. May God bless you. Må Gud velsigne dere. Amen. Så nå vet dere hva dere skal gjøre. Dere skal snakke med Muliika etterpå og spørre hvordan kan jeg hjelpe. Og så skal jeg hjelpe dere hvis ikke dere forstår engelsk. Noen vil hjelpe dere sånn at vi kan få koblet sånn at dere kan få hjelpe til. Og hvis noen har lyst å støtte sånn at de kjenner at jeg har lyst til å gi litt nå, så har jeg faktisk en minibank, og da skal de pengene gå til han. I have one message God gave me to pass to you before I go. Han har et budskap som Gud ba ham om å gi videre før han reiser videre i dag. God told me 5 years back. Gud sa til meg for 5 år siden. Norway belongs to Jesus. Norge tilhører Jesus. I didn't know about Norway. Jeg visste ikke om Norge. I thought Norway means there is nowhere to go. Han trodde altså at Norge betyr at det finnes ingen vei til Gud. Altså det et ordspill. No way. Ingen måte betyr det. Så han forstod ikke helt, for det jo ikke helt sånn, så han ble litt forvirret, men Gud klarer opp det. So God told me, Muliika, there is a country called Norway. Så Gud sa til meg, Muliika, det et land som heter Norge. And in prayer he showed me a flag having a cross. Og i et bilde og et syn så fikk han se et flagg som hadde et kors. And he told me, Muliika, this is my country. Men han sa, Muliika, dette mitt land. Tell my church to wake up and go back and speak the truth. Speak the love to my people. Amen. Si til min kirke at de skal gå tilbake og forkynne min kjærlighet og sannheten til folket. Amen. Norwegians, God is calling you. Let us go back and show the love to the people. Nordmenn, Gud kaller oss til å gå tilbake og vise kjærligheten til folket. Amen. What do you have in your body? Once more. What do you have in your body? Hva har du i kroppen? You have Jesus. Du har Jesus. Go and speak Jesus. Gå og snakke om Jesus. God bless you. Gud velsigne. Amen.